Men vi tar vel sikkert ned i... Det er så jævla hardt, dog. Men jeg har lurt på å fjerne mine. Men det er at du går over karosseriåtskogen. Jeg spør seg litt på grepet, da. Den er god. Yeah. Oh. Du skulle opp der, du, ja. Nei, det var ikke vanskelig nok, det der. Det hadde helt vært i gang. Ja. Husket deg opp, du.
Jag tänkte att vi kan få någon där.